Ok, så det har så nemlig sånn at det er så ufattelig lenge siden siste gang jeg har spilt Fortnite. Jeg husker seriøst ikke siste gang jeg har spilt Fortnite heller. Jeg har hatt så mye vann over hodet, jeg har hatt så mye å gjøre, men nå er jeg endelig tilbake. Jeg skal prøve å børste av magien fra tastaturet her nå, og se om jeg riktig kan gjenoppstå fra de døde med å prestere på Fortnite. What? Jeg leder å spille her nå. Nå er jeg leder å spille. Jeg orker ikke. Jeg orker ikke å spille mer. Jeg gidder ikke å spille mer. Jeg orker ikke. Oppvarming er for tapere, og jeg gidder ikke. Jeg orker ikke. Nei, oppvarming skjer ikke. Beklager. Jeg suger så innmari mye at jeg orker ikke oppvarming. Det er for tapere. Oh shit, det er jo folk her. Traff han? Ja da, mitt første kill på gudene vet på hvor lenge jeg spiller Fortnite kill. Ja, kill! Oh hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Men en ting skal sies da, det er seriøst så nydelig. Jeg elsker å se den her fantastiske tactical submachine gun. Jeg elsker å se den tilbake. Det skal faktisk sies at det var en av mine favorittvåpner i dette spillet her. Jeg virkelig ønsket den mye mer tilbake enn den der drømme gun. Nei, asj. Hva har du gjort på nå egentlig? Hva har du gjort på nå egentlig? Ok, her er sjukt. Her er helt nytt. Oi. Hva er knappen for å legge ut trap igjen? Det er denne. Oi, wow. Jeg kan ikke krauche faktisk. Men å ta det, vet du, det kan gjøre. Det er så rart at du ikke kan krauche oss. Jeg synes det er så rart at du ikke kan krauche. Eller, jeg kan krauche, men det her er bare rart. Pass deg, nå kjenner jeg en flyvende bil mot deg. En flyvende bil! Det er ikke det her, det er bare mest kørka og gammel. Se på det her, se på det her. Hva i alle dager er det her for noe? Åja, du trodde kanskje det var en bil? Det var det ikke. Du trodde kanskje fort at det er en bil? Men nei da, det er det ikke. Det er bare meg som ikke har mats. Jeg som er på å face døden. Ha deg vekk! Nei! Jeg er så dårlig i det spillet her! Jeg hater spillet her! Jeg hater det! Jeg er så dårlig! Ubrukelig faktisk! Hvor i alle dager har blitt av Fortnite-formen? Har den forsvunnet? Må jeg lete etter den? Hvor har vi Fortnite-formen? Where is it? Hello? Jeg vet ikke! Ubrukelig er ordet, folkens. Ubrukelig er ordet jeg ønsker å finne frem til her. Ok, jeg sverger seriøst så hardt på dette her, men etter jeg døvva i sted nå, så er jeg på den syke adrenalinpumpen i kroppen. Dere aner ikke, jeg er sikkert knaller under øya, men det går helt fint. Jeg har seriøst fått så mye adrenalin etter dette killet der, altså. Det var så artig, for jeg var så elendig! Eller at jeg performed. Jeg opptredd så elendig som dere der, det er seriøst urovekkende. Men det var morsomt da, det var morsomt. Wow! Dobbelkill da! Dobbelkill på sjøen! Woo! Sjukt ass! Sjukt! Hva er det for noe? Se på sjøen! Jeg aner ikke på hva er det for noe. Alle hørte om det heller. Jeg har ikke spilt Fortnite på drit lenge. Men det hørte spennende ut. Hørte så veldig spennende ut. Jeg er dårlig i spillet her. Dårlig. Kaktusbrømmen! Spring! Vær i kaktusbrømmen! Dette er jeg så lol. Den der! Neida! Neida, den der så ikke legit ut. Jeg er ikke dum. Jeg er kanskje dårlig å spille her, men jeg er ikke dum. Kan ikke du bare... det er hit. Kom da hit da!
Hva som har stått der? Og forlattet seg. Sorry! Nei! Det var jo det jeg skulle gjøre, men jeg skulle tenkt å skyte den før, men det gikk jo til å skyte den før, for han var for rask om han hoppet ned. Han hadde ett skudd med shotgun, han fikk seg ut til skuddet der før meg. Hvor irriterende er ikke det når jeg faktisk er så slutt med å skulle på han? Det var faktisk så jævlig irriterende, men nå sa det bare godt. Akmal halamaj, sari, yalla habibi, åh. Altså, nå er sekundet for å si at jeg ringer en kjør og begynner å legge meg på sykehuset. Dette er jo ikke bra, for nå begynner jeg å bli gærlig. Hola, ¿qué tal a todos? Mi amo es Federico el North Window. Bienvenido el Greasy Grove, los tacos. It's taco time. Hva enn det betyr, jeg aner ikke. Og det var selvsagt, det var alt spansken jeg kunne og lært meg på 3 år på videregående. Nei, på ungdomsskolen, beklager. Det var alt jeg lærte meg. Det var det. Kan jeg, her kan jeg faktisk crouche. Åh, men det var jo så artig å bli en, et objekt i Moisty. I Moisty Palms, det var jo så morsomt! Hvorfor Fortnite ødelukker dere hele gleden? Det var jo så morsomt! Bro, hva mener du med det? Hva mener du med det, bro? Jeg gjør ikke det frivillig også, eller da? Bare dø, dere bits. La oss bli snakket om her. Wow! Nei, er tilbake! Jeg forstår seriøst ikke meningen. Jeg forstår ikke på hvorfor de gidder. Jeg forstår ikke. Det spruter tacoa overalt der. Se da. Hoppe frem og tilbake. Ok, det her er faktisk veldig lettis. Det her er faktisk veldig, veldig morsomt. Nei! Det begynner igjen! Spring, Fredrik! Spring! Nei! Vi blir tatt og dominert av tacoa. Vi blir erobra! Spring, Fredrik! Kom deg vekk fra galskapen! Kom deg vekk fra taco-galskapen! Å gå inn i Tilted Town her sånn som det er her nå, det er et selvmordsforsøk. Det kommer ikke til å gå bra whatsoever. Kan ikke jeg bygge, eller kan ikke jeg gjøre en skit, så er jeg ubrukelig. Det er generelt sånn som jeg er i livet, men det er et annet tema. Hva hører jeg for noe? Her har jeg aldri skjedd for. Chill bubble. Oi! Oi! Woo! Kan du bare drepe noe? Drepe en. Nei! Nå da! Wow! At du virkelig ønsker å gjøre det der, ja? Du var selvsikker på skuddet der. Det var veldig bra, kompis. Du var veldig selvsikker. Altså, jeg skjønner det, så seriøst ikke for å kødde oss, men jeg skjønner at jeg absorberer en kraft fra det å bruke disse skinnene her. Og så kan det faktisk fullt av mulighet også at det skjer en lama og poli der også. At det kan også være et absorbering kraft, men utover det så... Nei, nå skjønner jeg, folkens, at nå faktisk tror jeg Karo slår til med en vinnere game her, altså. Prove me wrong, liksom, men jeg tror ikke at det her er en fake feeling. Skal vi se, vi får bare en knallbra start her. Men her i hvert fall, bang. Sikkert forskjellig. Jeg sa det. No doubts, sikkert forskjellig. Nei, mitt sef, it gid. Jeg er livsfarlig. Sett deg ned, kompis. Sett deg ned. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg jubler egentlig. Det var så ekstremt elendig der, at jeg var ydmyk ned på samtidig tid, nytt ord, ja. Nei, samtidig tid. Det stemmer. Det skal ikke stå på grammatikken heller, nei. Nei, det skal heller ikke stå på at jeg er dårlig til å hoppe ut og ikke forstå på hvor en dritt annet er. Nei, da skal det ikke de høyde tatt heller, nei. Nå trenger jeg seriøst lyve, og hvor har vi lyve han egentlig? Hvor har vi deres røpen som hjelper meg så ekstremt masse? Oh my god, altså. Oi. Wow. Ready, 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 ready
Og så er jeg jo faktisk ikke så ille på revåpen her heller. Det var ett skudd da, det var kanskje ikke så veldig bra, men jeg traff noe i minste. Noe sånt nei. Dette gikk alt etter planen. Åh, nå er det noe. Jeg hører, oi. Det er ikke bra. Nå. Nei. Bare øyn der, du. En closere call enn det der, Robert, ass. Jeg er seriøst leke med døden! Allah Akbar! Kan jeg få... Ja? Jeg er rett og slett ubrukelig i dette spillet, folkens. Beklager. Jeg kan passe det ut, sånn. Pass ut med, takk. Oi! Det var overhovedet ikke det jeg skulle gjøre egentlig, men det fungerte sikkert, det fungerte kjempebra. Woohoo! Klapp til meg. Kanskje ikke jeg er så ubrukelig likevel. Fy flate, det er imponert deg. Det er imponert deg selv som meg selv, faktisk. Og det var jo ikke meningen. Det var jo ikke meningen at jeg skulle imponere meg selv, nei. For alt og alt, det var jo egentlig performanceen helt elendig. En der, og en borti der, og en der. Seriøst, hvor mange traps hadde. Hvorfor i alle gav det så mye traps, egentlig? Oi. Den der er faktisk sylfrekk. Den der er faktisk mer eller mindre sylfrekk. Den her, ikke noe annet, skjønner jeg, ass. Fyderfer, Bonski. Nydelig, ser jeg bare. Fantastisk perform. Datt ned! Datt ut noe langt, eller vet du? Sorry, men jeg er ikke god på å spille her. Treffer vi treet der nå, sånn. Jeg klager folkens, men det var ikke nærmere tatt. Sorry. Ja da! Fytti katta, beast mode! Nei, jeg er seriøst et levende beist til å spille her. Vi må sikkert charge den her oppe, sånn det fungerer. Jeg skjønner ikke hvorfor går det her bedre forventet. Hvorfor det her går bedre forventet? Hvorfor går det her bedre forventet her?
Prøv da. Nei. Eier opp. Det her går faktisk ikke. Glem dere beast mode, glem alt det andre. Det var så nemlig sånn at du ringte på døra, hørte jeg, så derfor må jeg bare ta avslutt her med en eneste gang. Jeg gir ikke opp, det var ikke det jeg mente å si egentlig. Jeg gir ikke opp, jeg har bare... Og så middag i ovnen, og så kommer noen på døra her nå, du banker dem på. Så derfor må jeg faktisk ta og så dra mer eller mindre. Men jeg går fortatt. Veldig, veldig bra. Veldig, veldig god. Så hvis du ønsker å signe meg til ditt e-sport-team, så får du ta og ringe meg, eller sende meg mail. Det kan vi bare gjøre, og så tar vi det derfra. Ja, supert. Takk for det. Ha det bra.